lede oppgjøret mellom Kolbotn og Klepp, og det Klepp I grønt og hvitt fra venstre mot høyre I første omgangen på. Han mister vel mer eller mindre balansen I det den skal avslutte. Kommer Klepp nok en gang, Trine Rønning, og dette jo en gavepakke! Og så det en forferdelig avslutning, Lene Espedal! Ja, hun har avsluttet bedre på Sofiemyr stadion tidligere. Den stor. Vi får det igjen her, Aksel. Trine Rønning serverer jo den til sin tidligere klubbvenninne, Lene. Ball til Solveig Gulbrandsen. Og Herlofsen får til en heading utenfor mål. Igjen et bra angrep. Det Kristine Lindblom I ankerrollen som spiller da. Torland. Og så du gjennom nok en gang Espedal. Og så bør du få til en avslutning på mål igjen, Espedal! Så triller du den utenfor! Du har hatt noen gedigne muligheter! Det jo en strålende prestasjon av Lene Espedal inntil hun triller den utenfor med venstrefoten sin. For der hun et angrep alene. Med Camilla Huse innenfor 16. Se, dette bra av Camilla Huse til kortlinja! Så feies unna på streken! Og så jammen klarer de å ri av den stormen også! Det helt vanvittig! Ja, det en utrolig stor målsjanse, eller kanskje den 2-3. På Kolbotn. Stangeland Horpestad, og da går lagene til pause på stillingen 0-0. Men det betyr ikke at det ikke har vært... Rebecca Angus som på veien, ser det ut som. Spiller nummer 18. Herlofsen og Gullbrandsen. Kjempeball til Kristin Blystad Bjerke! Det strålende fotball av hjemmelaget, og det 1-0. Når vi akkurat har brukt tid på å skryte av Astrid Grøtt og Re, så ble det en åpning der allikevel. Det ikke uventet Gullbrandsen som regisserer. Og så det bra løp av en bra avslutning av Kristin Blystad Bjerke. Den passningen Solveig Gullbrandsen slipper til Kristin Blystad Bjerke, den kan ikke times bedre. Den helt perfekt. Hun bryter målsnøret akkurat I det ballen blir spilt. Og da hadde Kolbotn funnet ut at... Skal vi se. Der sitter han. Det 2. Solveig Gullbrandsen! Bare få minutter, så står det 2-0 til Kolbotn. Vi får se det på nytt her. Det etter hjørnesparket. Så ballen beines inn igjen. Så det jo vanskelig å se her, men for annet at det ikke var offside på Gullbrandsen. Ja, den jo lenge I lufta, så det... Slutningen på det første målet et nydelig mål, så det vanskelig å gardere seg mot så bra mål som det der. De spilte veldig godt der, så jeg synes det greit nå, sånn som kampen har. Her kan det bli mer, og det 3, og det en Kristin, ja, det Rebecca Angus. Det Angus som putter på. Innbytter Rebecca Angus skårer sitt andre mål som Kolbotn spiller. Plutselig har det blitt 3 I sekken for Lily von Karlsrud. Tonje som drar av der, og så slipper hun vel bare den inn til Isabel Herlofsen det vel som... Ja, det kan Klepp avverge både keeper og den forsvarsspilleren som har kortere vei enn Angus, og slipper den inn der. Det tror jeg sikkert... Får lagt inn. Herlofsen råsterk. Og det blir en stor mulighet for Kristin Blystad Bjerke. Plutselig det 4-0. Ja, her det mange som fortjener honnør. Det både Angus som sterk og holder kleppspilleren unna. Bra innlegg. Isabel Herlofsen slåss på duellen. Og vinneren. Og så setter hun da opp Kristin Blystad Bjerke som iskaldt setter den I hjørnet. Dermed Kristin Blystad Bjerke oppe I
6 skåringer. Ja, og skal det fortsette sånn, så... Skal møte Teamstrømmen i neste serierunde her på Sofiemyr. Vinner i 4-0 i...